Pere bieje, munu mehan Elena Vilks, i man elen bieje latje ovtike, gjelgjøringesne gjelem nastet, snåsen kjeltsne. Snåsen kjelte, lakten gøkten gjelen, rere med kjelte. Kusne evde dimjen, gjelt mannås dimjen, årje sammen gjeleste, i kultureste gjøringesne. Kovten gote den bieen, le sammen olmege bieje, i det lekje behevet ditt. Vi er avgjørende med mye en gitt til sævige, til sæmme lavlomme. Man er sikkert en gaik donene svarte litt, lakk og bjegjene,